Hei! Nå skal vi se på Sonys nye flaggskip, Xperia Z5 Compact. Telefonen den kommer med 23 megapixel kamera og en batterikapasitet på hele 2 døgn ved normalt bruk. Z5 Compact den kommer med en 4,6 tommer skjerm og er tilgjengelig i svart, hvit, koral og en knallgul farge. Selv om telefonen er bygget i plast, så virker den veldig solid, og telefonen har også fått et forsterket glass siden forgjengeren Z3 Compact. Som alle de andre modellene i Z5-serien, så kommer Z5 Compact som både vanntett og støvsikker. Sony de har også økt påliteligheten til IP65 og 68-sertifiseringen ved å droppe luke over ladeinngangen og lydutgangen på telefonen. Nytt med Z5 Compact er at fingeravtrykkleseren er plassert på høyre side av telefonen. Det gjør at du enkelt kan åpne telefonen når du holder den med ditt naturlige grep. Utenom det, så er det først og fremst tilgjengelige farger som skiller Z5 Compact fra forgjengeren sin Z3 Compact utvendig. Til den 4,6-tomme skjermen er det en skjermoppløsning på 1280x720 piksler, som altså gir deg en vanlig HD-oppløsning på telefonen. Telefonen den er også utstyrt med en 8-kjerners Snapdragon-prosessor, som absolutt gir deg den ytelsen du trenger. Z5 Compact det kommer også med et forbedret kamera. På fremsiden så finner vi et 5-megapiksel kamera, mens på baksiden så har vi et 23-megapiksel kamera. Ifølge Sony så kan du zoome opp til 5 ganger uten at det faktisk skal gå utover kvaliteten på bildet. Modellen kommer med 2700 mAh batteri og skal vare i opp til 2 døgn ved normal bruk. Dette kommer av Battery Stamina Mode, som automatisk skrur av funksjoner som ikke er i bruk, slik at batteriet skal holde lenger. Telefonen er også utstyrt med hurtiglading, slik at hastigheten økes ved lading. Z5 Compact er en solid og flott telefon. Telefonen er vanntett, og du kan bruke den i alle slags værforhold. Telefonen den kommer med en 23 megapixel kamera, som gir deg muligheten til å knipse bilder du ikke trodde var mulig med en telefon. Alt i alt så er dette en telefon vi absolutt anbefaler videre. Og tusen takk for at du fulgte oss, og jeg håper du følger oss videre på Facebook, YouTube og Instagram.